Folkens, velkommen tilbake til Anti-Coach-podcasten. Vi er kommet til episode nummer 101, og dagens episode, den er kalt Husk å hvile. Ok, folkens, velkommen tilbake. Vi er kommet til episode nummer 101, og jeg håper du har det bra der du er ute, og forhåpentligvis ikke løper reven av deg etter å skulle liksom få bukt med denne julegavelisten, eller et eller annet sånt. Men de fleste som studerer er på tampen av eksamen, og håper det har gått fint. Og hvis du har en igjen, så må du ha lykke til. Og for alle oss andre som jobber og står på og er på skoleavslutninger og barnehageavslutninger og alt sånt, jeg håper ting går bra. Og nå er vi liksom, tenker jeg liksom med førjulstiden og alt som står på, og i det hele tatt så tenkte jeg det kunne være en god idé å snakke om akkurat dette. Husk å hvile. Og det gjelder jo ikke bare liksom i førjulstiden og den type anledninger liksom, men jeg tenker liksom gjennom året og er det egentlig et ganske viktig poeng da, og jeg snakker like mye til meg selv, for jeg vet for min egen del at jeg liker å jobbe, jeg liker å drive med ting, jeg liker å skape ting og alle disse tingene, ikke sant, og det snakker vi ofte om i denne podcasten, og men samtidig så tenker jeg også en del på disse tingene, for at mitt bilde av mennesket, mitt verdensbilde, min måte å se både verden og, eller si mennesker på, da, det er at jeg tenker, vi er mer enn bare det vi gjør. Mennesker er mer enn bare det de gjør. Mennesker er også mer enn bare det vi ser. Og da mener jeg liksom det vi kan ta og føle på, ikke sant? Og kroppen og det fysiske, ikke sant? Og vi snakker mye om det fysiske, ikke sant? Og kroppen og helsen, sånn. Og vi snakker også mye om det mentale, tankene våre og liksom kunnskap og så videre. Men så tenker jeg en dimensjon til, som jeg tenker, og som jeg er opptatt av, og som jeg tror på, og som jeg tenker er viktig, og det handler jo om sjelen vår, da. Og jeg vet at vi snakker egentlig fint lite om akkurat det i landet vårt, egentlig, sjelslivet vårt, da. Og for noen det blir litt sånn fjernt, men jeg skal prøve liksom i noen minutter nå på en måte bare snakke litt om det, for det henger egentlig ganske nøye sammen med dagens tema, som er liksom husk å hvile. For ofte knytter vi, tenker jeg, det å hvile til liksom noe fysisk, ikke sant? Altså i den forstand at man ser for seg, ok, det å ligge på sofaen, eller sove en blund, eller sove litt mer enn det man kanskje gjør, og så videre, og tenker liksom, det er hvile, og det er jo helt riktig, det er jo hvile, ikke sant? Og jeg, nå skal jeg ikke liksom gi noe sånn analyse av sjel, og hva det er, og så videre, det har ikke jeg på en måte egentlig grunnlag for å på en måte uttale meg om sånn, men jeg tror at det finnes noe i oss da, og vi kan bruke det ordet sjel da, som på en måte kanskje er litt sånn vanskelig å få tak på et vis da, men kanskje er det det vi snakker om nå, for eksempel nå liksom før jul, ikke sant, kanskje har du vært på noen julekonserter, suttet i en eller annen kirke på en hard benk og hørt en fin konsert, ikke sant, og du merker liksom når du sitter ned der, kanskje kommer du fra en litt sånn kaotisk dag, du sitter ned, hører noen sanger spilt av noen du synes er flink å spille og synge, ikke sant, og så sitter du der, og så merker du at det er noe som skjer. Det er noe som på en måte treffer deg da, kanskje, ikke sant, som gjør at kanskje denne tåren begynner liksom å på en måte presse seg litt frem i øyekroken eller noe sånt, altså, er du med, altså, og da snakker jeg, tenker liksom, da er det noe som treffer sjelen vår da, som på en måte gjør noe med oss, som ikke vi nødvendigvis helt kan definere eller forklare, men det er noe som på en måte rett og slett bare beveger oss da. Og når vi snakker om hvile, så har jeg lyst til å egentlig snakke om sjel vår da, fordi at
Og det er litt, for jeg vet at man ikke snakker så mye om sjel i dette landet, men liksom kunstnere og en del i det segmentet snakker mye om sjelslivet, ikke sant? Eller åndslivet også, for den saks skyld, ikke sant? Og liksom, hvor viktig det er da. Og jeg tror at det aspektet er ganske essensielt når vi snakker om det å ha det bra, det å ha det greit, det å ha det fint med seg selv, og så videre. Og når vi snakker om det, så tenkte jeg liksom, hva er det som gjør at man eventuelt hviler? Og det som jeg sa i sted, det kan handle om at du sover, ikke sant? Men samtidig kan det være andre ting. Det kan være andre ting som gjør at du slapper av, senker skuldrene, får pulsen ned. Det kan være en julekonsert. Det kan være for eksempel noe så trivielt som at du stikker og spiller fotball med noen kompiser, ikke sant? Eller at du endelig får tid liksom, til å treffe de venner dine som ikke du har vært med og sett på en stund, ikke sant? For du vet at når dere sitter dere ned og ler og tuller og fjaser og på en måte er lag, ikke sant? Så på en måte forsvinner en del andre ting ut av bevisstheten når man er der og man slapper av og man har det veldig fint i lag. Ikke sant? Eller kanskje handler det om at det liksom å finne tid til liksom denne boken som du har tenkt å lese, ikke sant, i flere måneder nå, ikke sant, og endelig så åpner det seg en luke eller et rom der. Du kan liksom sige ned i en stol i fred og ro og lese den boken din, ikke sant. Og da, det mener jeg, når vi snakker om hvile, at det å finne disse lommene, finne disse tingene, finne disse greiene som på en måte gir deg hvile da, som gir noe til din sjel, som gir noe til på en måte denne tingen som er litt vanskelig å definere, ikke sant? Men som på en måte gir et slags påfyll da, som du vet at dette er liksom trivielt kanskje, men det gjør noe med meg, og jeg vet for min egen del at vær seg om det er noen ganger at du stikker ut og tar på seg fotballskoene og spiller liksom en kveld i uken, ikke sant? Og tenker at ja, det er for å holde seg i form. Ja, men ikke bare for å holde seg i form. Jeg synes det er veldig gøy da. Det er liksom helt sånn banalt, enkelt, det er ikke noe viktig, men det gjør noe med meg. Det er hyggelig, det er gøy, det du får liksom, og så videre og så videre. Det på en måte gir meg noe. Og kanskje for en annen så helt idiotisk holder på med å spille fotball, ikke sant? Men til meg gjør det, og er det viktig, ikke sant? Og det samme tenker jeg, liksom, det handler ikke om liksom, hva du gjør, men det gir deg noe, akkurat de tingene. Og jeg tror at i for eksempel en litt sånn hektisk hverdag nå som er, ikke sant? Og ellers i år også, for den saks skyld. For dagene går jo fort, og vi har mye program hele året, ikke sant? Og jeg tenker liksom, det å liksom ta seg disse lommene med tid da, til seg selv, og prioritere innimellom liksom denne tiden til å bare liksom, der du er for deg selv og gjør dine greier og sysler med dine ting og liksom leser den boken eller går den turen eller et eller annet, ikke sant? Som på en måte gir den roen i sjel som man trenger. Og jeg mener det at og det er ikke sikkert du er enig, men liksom, jeg mener det at det trengs da. Altså jeg tror at vi trenger å ta vare på, ikke bare kroppen, eller liksom løse et eller annet kryssord for å holde hjernen i gang, eller. Jeg tror vi trenger å passe på å ta vare på sjel vår da, rett og slett. Det er liksom, at vi har det greit, og at vi har det bra med oss selv, at vi får på en måte det påfyllet som gjør at liksom pulsen senkes litt, og man får liksom roen liksom i kroppen, ikke sant? Og det er det jeg tenker, både en påminnelse, både til deg og meg, at gjennom liksom disse dagene hvor det koker nå, og juletiden og alt, ikke sant? Altså, prøv å finne, og jeg tenker også videre ellers i år, ikke sant? Prøv å finne de der tingene innimellom, som på en måte helt enkelt og banalt bare gir deg noe. Som på en måte gir deg det påfyllet da, som du tenker at det hadde vært kjekt. Og det handler ikke om, jeg tenker at det handler ikke om egoisme, men det handler om å ta vare på seg selv. Det handler om å ta vare på seg selv handler om å på en måte være i noenlunde i vater i møte med folk rundt seg, ikke sant? Det kommer de til gode som er rundt oss, ikke sant? At vi tar litt vare på oss selv.
Og så jeg tenker liksom, kanskje nå, liksom, når vi snakker om jul og vi snakker om dette her, og ikke liksom bare liksom peise på og løpe reven av oss hele veien, men liksom sitte seg ned innimellom, gjøre de greiene som på en måte gir oss et lite avbrekk da, fra liksom en litt sånn hektisk hverdag. Som handler, det handler om å hvile. Det handler om å finne roen. Og handler om å på en måte kanskje finne en slags balanse i hverdagen vår. For jeg vet at ok, neste år, det kommer til å koke det også. Men kanskje er det en påminnelse både til meg og deg at ok, litt oftere kanskje ta vare på de stundene og prioritere de stundene for å liksom rett og slett henge litt bedre med i svingene. Rett og slett. Er du med? Og for det andre så tenker jeg, det er jo veldig fint, og det er veldig kjekt, og det er veldig egentlig, altså, og det er jo på en måte så tenker jeg, det er jo det, livet, altså livet byr på dette da, livet byr på disse mulighetene, og jeg tenker, hvorfor skal vi ikke gripe de mulighetene? Så en, rett og slett en liten påminnelse både til deg og meg denne julen, og håper at du har en fin førjulstid, og uansett, vi høres igjen i morgen.